Kunne egentlig tenkt meg å starte å synge en sang til Kenneth Bostrøm, jeg. Ja. For at Kenneth, han har skapt ei flue som er så enkel å lage. At jeg vet ikke hvor enkel den sangen skulle være, men det skulle være en hymne til han egentlig. Det han bruker polypropylengarn. Polypropylengarn er egentlig et sånn syntetisk materiale som ble brukt mye innen teppindustrien før i tida. Det klipper han opp i sånne 1,5-2 cm lange biter. Dette blir brukt da til kropp. Og da drar han dette her sammen litt sånn. Med å mikse det sånn mellom fingrene sånn. Og så har jeg modifisert litt for å få den loddenheten vi har i kroppen. Da setter jeg den her i den her papirklemma. Og så åpner jeg bindetråden. Sette fra meg, vokse litt først, litt i stykket. Sette fra meg polypropylengarnet mellom kordelene. Så spinner jeg det. Da får jeg opp den der loddenheten som jeg gjerne vil ha. Dette her er jo en flyteflue ut av... Ja, det finnes vel ikke noe som flyter såpass godt som en godt imprenert frakkelande. Se her. En ordentlig børste der. Kanskje litt stor, så jeg bruker å klippe ned litt sånn at den danner en riktig kroppsfasongen. Og så tar jeg mer polypropylengarn. Dette er litt for tjukt for å bruke som en sånn for å bruke på vingen på den måten jeg gjør. Så jeg deler det opp i forhold til krokstørrelsen. Så legger jeg inn en betta bakover sånn. Gjør den godt fast. Bretter den tilbake. Fester inn den. Klipper da ca. 2-3 mm bak. Det er viktig at man ikke strammer vingen, fordi at hvis jeg klipper nå, så blir den for kort. Så jeg bare strammer den, så ser jeg at det gir den en slag. Sånn. Bruker resten av dette materialet her til å lage framkroppen med. Og da dubber jeg det på tråden ved å bruke den touch-dubbing-metoden. Sånn. Litt smøring på. Og så dubber jeg det på der. Spinner den. Så dubber jeg framkroppen. Sånn. Raklanden er ferdig. En fantastisk flue, Kenneth. Helt utrolig. Og det viser at selv det enkle fungerer. Pynte litt. Sånn. Styggeren. Stygg som en raklanden.